og god 1. mai. Årets feiring det kanskje ikke slik vi hadde sett for oss, men det likevel viktig å markere dagen i dag. Jeg Pia, og jeg leder i LO-studentene, NTNU Trondheim. Det er ikke så rart om dere ikke har hørt om oss, ettersom vi ble opprettet i april i fjor som en del av LOs studentsatsing. Vi jobber for å organisere flere studenter, og snakke om med studenter om hvorfor det er så viktig at de er fagorganisert. 1. mai, det er en festdag, men det er også en kampdag. Vi skal feire de seierne som arbeiderbevegelsen har fått til, og som har gjort at arbeidslivet har blitt tryggere og mer rettferdig. Vi som studenter i dag er heldige, for når vi etter hvert vil ta del i arbeidslivet, vil dette foregå på et arbeidsmarked hvor ferie, permisjon og sykelønn er ordninger som ofte blir tatt for gitt. I dag må vi også huske de kampene som gjenstår, og disse skal vi ta i fellesskap. Sosial dumping er et stort problem i deler av det norske arbeidsmarkedet. Mange arbeidstakere har opplevd seksuell trakassering. Arbeidslivet er svært kjønnsdelt, noe kampen for likelønn beviser. Studenter er viktig for LO. Det er vi som en gang blir arbeidstakere og vil dra LO fremover. Samtidig er LO viktig for studenter. Det er gang på gang de yngre arbeidstakerne som blir utnyttet og undervurdert. Når vi står på stand og møter studenter, er det mange som har opplevd situasjoner på jobben hvor de erkjenner at det hadde vært fint å ha noen å stå sammen med. Veldig mange unge er ikke klar over hvilke rettigheter de har, og heller ikke hvilke fordeler de har som medlemmer. I år har de planlagt en storslått 1. mai-feiring natt til 1. mai på Studentersamfunnet sammen med FO-studentene og NTL-ung. Akkurat for å spre budskapet ytterligere om hvor viktig det er for studenter også å organisere seg. Vi i LO-studentene er så vidt i gang. Vi er en engasjert gjeng som vil jobbe hardt videre for dette. Og i en tid som denne har vi sett at fellesskap er viktig, og det kommer bare til å bli enda viktigere. Gratulerer med dagen!